Seila gårde, Iben. Du kan ikke bare seile... Sett på motoren! Det er en vending fra der ute, sier jeg! Hello! Vent, altså. Hvor da? Du må slenge ut! Hello! Hvis du hopper uti her, så kan du være borte på to sekunder. Nå må du høre på meg. Nei, men det må støy. Iben!